i forhold til det som jeg ønsker meg av aktivitet, så synes jeg det er veldig vanskelig å være her. Jeg har ikke brukt noen mulige evner. Det gjør jeg ikke. Altså, min interesse, den er jo i utgangspunktet musikk og teknikk. Og følger den også nøye med hva som skjer på den teknologiske utviklingen. For den er jo ganske omfattende, da. Derfor så har jeg litt problem å finne noen som jeg synes det er ålreit å ha kontakt med her. Har du bodd her lenge da, Odd? 3 måneder. 3 måneder? Ja. Og det er ikke så lenge. Hvordan er det å sitte på rullestol, da? Har du gjort det hele livet? Nei, jeg har ikke det. De siste 25 årene. Kunne du først spurt hva som skjedde? Ja, nei, jeg ble overfalt på en gåtur. Her du ble? Overfalt. Oi! Slått ned. Seriøst? Ja. Hei! Dette, vet du, jeg er så dårlig på rullestol. Ja vel. Men det går greit. Det går bra. Det går bra. Ja, ja. Du må være litt sikker på hvordan du kjører, da, vet du. Ja, ja. Hvor du velger traséen. Ja. Sy! Se her, da. Da ligger vi. Du skjønner, jeg har ikke engang kjørt bil, ikke sant? Så jeg skjønner ikke hvordan disse bremsene engang fungerer. Oh. Yes, det er jo fint her, da. Har du vært der ofte? Nei. Det har blitt lite. Fordi at, du vet, når jeg ikke har vært så lenge, så har det blitt lite uteturer, sånn. Ja. Vi har ikke kommet i gang, fordi det har ikke vært så veldig bra bær, da. Men det er jo hyggelig nå, i hvert fall. Nå er det all right. Det skal bli mer av det, da, med gåturer. Ja, bra. Jeg har egentlig spurt veldig mange på sykehjem om de føler på ensomhet. Føler du også på det? Jeg gjør det. Fordi at jeg ikke har noen likesinne å snakke med. Ja, likesinne, ja. Som har samme interesser, da. Mm. Men fordi du virker så oppegående. Du virker som du ikke trenger det, på en måte. Nei, nettopp. Ja, å være i et sykehjem. Hvorfor er du... Ja, det er alderen som bestemmer det, vet du. Så det er på grunn av syke... Alderen og evnen til å greie meg selv. Men du fortalte meg i sted om at du ble overfalt for 25 år siden. Ja. Hvordan var det? Nei, jeg husker, jeg vet ikke så mye om det. Jeg vet bare at du var ute og gikk. Og så plutselig så våkna jeg på Ullevål. Shit. Ikke sant? Men hva skjedde med de som gjorde det? Jeg vet ikke. Shit. Det er ikke blitt funnet. Men var det noe du ventet deg til? For eksempel, hvis jeg opplever noe som er jævlig dritt, så hører jeg på musikk og på en måte kommer unna det. Ja, det er også en løsning. Det er derfor jeg har så mye CD-er. Ja. Jeg kjøpte mye CD-er i den tiden, så sånn at jeg hadde råd til det. Shit, ja, det er kult det da. Hva var det du hørte på? Benny Goodman, Glenn Miller og James Brown. Du, det elsker jo jeg. Jeg visste ikke at du var veldig sånn... Kjempebra. Ja, det er jo kjempebra. Shit, jeg visste ikke at du likte også mye av den afroamerikanske grooven der. Ja. Shit. Men da likte du sånn Ray Charles også, da. Ja, også. Ja, Ray Charles. Pleide du å danse også da før? Jeg gjorde ikke det. Nei, du danset litt, kanskje. Nei. Det er jo mulig å ikke danse når du hører på James Brown. Jeg kunne ikke unngå å være med på rytmen. Ja. Det er jo så fint. Ja, ikke sant? Det er ganske fantastisk hvordan musikk på en måte blir en slags form for sjelerenser. Ja da. Men det er jo flott at vi har på en måte flyttet inn, da. Så vi kan liksom snakke med dere litt sånn, ja, likesinnende, da. Ja, hyggelig. Og få litt mer sånn liv, litt sånn party in the house. Ja. Litt sånn der rocking. Ja, nei, jeg har en viss forventning. Men du må også gi meg noen tips og triks, da, til hvordan jeg kan overleve russetiden. For du har jo vært russ, eller kanskje? Ja, jeg har vært russ. Ja.